Hi, alle sammen. Hello, everyone. Today we will talk about abbreviations in Norwegian. These abbreviations are common and you will often see them used in daily life in Norway. OSV. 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 Og så videre. Og så videre, og så videre, and so on, etc. Jeg skal besøke Bergen, Voss, Stavanger, OSV, punktum, og så videre. Jeg skal besøke Bergen, Voss, Stavanger, OSV, punktum. Og så videre. Jeg skal besøke Bergen, Voss, Stavanger, OSV, punktum. Og så videre. I'm going to visit Bergen, Voss, Stavanger, etc. F, punktum. EKS, punktum. F, punktum. EKS, punktum. F. EKS. For eksempel. For eksempel. For eksempel. For eksempel. Jeg liker kinesisk mat. F. EKS. For eksempel dumplings og kinesiske nudler. Jeg liker kinesisk mat. F. EKS. For eksempel dumplings og kinesiske nudler. Jeg liker kinesisk mat. F. EKS. For eksempel dumplings og kinesiske nudler. I like Chinese food. For example, dumplings and Chinese noodles. KR, KR, KR. Kroner, kroner, kroner. Norwegian kroner. Løken koster KR, kroner 25 per kilo. Løken koster KR, kroner 25 per kilo. Løken koster KR, kroner 25 per kilo. The onion costs 25 Norwegian kroner per kilo. Per kilo. M. A. O. Punktum. M. Punktum. A. Punktum. O. Punktum. M. Punktum. A. Punktum. O. Punktum. Med andre ord. Med andre ord. Med andre ord. In other words. Det er sommerferie. Skolen er M. A. O. Punktum. Med andre ord, stengt. Det er sommerferie. Skolen er M.A.O. Med andre ord, stengt. Det er sommerferie. Skolen er M.A.O. Med andre ord, stengt. It is summer vacation. The school is, in other words, closed. KL. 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 Klokka. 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 O'clock. Fotballkampen starter KL. Klokka to.
Fotballkampen starter KL. Klokka 2. Fotballkampen starter KL. Klokka 2. The soccer game starts at 2 p.m. OBS. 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 Observant. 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 It's common then to read is OBS. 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 Please note. OBS. OBS. Det er glatt. OBS. OBS. Det er glatt. OBS. OBS. Det er glatt. Please note, it is icy. BL. A. BL. A. BL. A. Blant annet, or you can read, blant andre, among other things. Jeg skal BL. A. Blant annet reise til Bergen. Jeg skal BL. A. Blant annet reise til Bergen. Jeg skal BL. A. Blant annet reise til Bergen. I will, among other places, travel to Bergen. STK. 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 Stykk, stykk, stykk. Or you can read stykke, stykke, stykke. Peace. De koster 80 kroner per STK. Stykk. De koster 80 kroner per STK. Stykk. De koster 80 kroner per STK. Stykk. The price for them is 80 kroner apiece. INKL. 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 Inkludert. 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 Included. Prisen er INKL. Inkludert. Moms. Prisen er INKL. Inkludert moms. Prisen er INKL. Inkludert moms. The price is including VAT. CA. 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 Cirka. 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 Approximately. About. Jeg kommer hjem CA. Cirka klokka 10. Jeg kommer hjem CA. Cirka klokka 10. Jeg kommer hjem CA. Cirka klokka 10. I will be home at about 10 o'clock.
Do you want to learn more Norwegian? We are now offering a free Norwegian trial class. Sign up for a free trial class by going to our website nlsnorwegian.no nlsnorwegian.no.